Velkommen til Oslo Symposium podcast. Dagens gjest heter Einar Helgaas. Velkommen til deg. Tusen takk. Du har vært på live fra Bergen 3 ganger. Mange kjenner deg fra den arenaen og omtalt i aviser og forskjellig, og du driver Mannspodden. Men fortell litt om deg selv utover det. Ja, altså jeg har jobbet i laget nå i kanskje 20 år, tror jeg etter hvert. Så studentarbeid, skoledagsarbeid er jo det jeg har brukt mest tid på da, sånn yrkesmessig. Jeg har et stykke kone, 4 barn, så noen av de har begynt å flytte ut og sånn, så vi er jo en litt annerledes type fase der som familie. Og så har jeg jo en del engasjement da, som du sier, i forhold til dette med mannsidentitet og kjønn og sånne ting. Jeg bruker en del tid på det. Hva er det som driver deg? Ja, det er jo et veldig godt spørsmål. Når det gjelder akkurat det som har vært mest oppe i det siste med denne, hva skal jeg si, kjønnskampen, så kjenner jeg på det som et kall. Det må jeg si. Fordi at du kan si, jeg har jo 2 jenter, de går på skolen, jeg ønsker at de skal høre noe som er sant om kjønn. Det driver meg, men enda mer egentlig at jeg ønsker å være med å bygge et samfunn der vi snakker sant om kroppen vår. Så det er kanskje ikke liksom hoveddriveren, det er at jeg ønsker å være en motstemme på dette, og en som bringer fram noe som er, jeg tror er sant, både vitenskapelig og i forhold til selvfølgelig vår tro, men det går jo ikke vi ut med da, vi som holder på med dette. Vi fronter ikke den kristne tro i forhold til dette med kjønn da. Du har et opprop om disse spørsmålene. Dra kort gjennom historien. Hva var ideen? Hvorfor gjorde du og de som du samarbeider med dette? Og hva har vært responsen? Ja, for å begynne på begynnelsen, så får jeg bare følge meg opp hvis jeg ikke henger med her. Men det begynte faktisk med at i august så våknet jeg opp, og der lå det en lapp på mitt nattbord, og der sto det noe om min datter, og at hun går på en offentlig skole, og at jeg ikke mente det var greit at hun skulle få høre usanne ting om kjønn. Og jeg fikk en idé om at det måtte være noe foreldrestyrt som skjedde. Dette lanserte jeg så for et nettverk som jeg er med i, der alle sammen er opptatt av dette med kjønn, og at vi må snakke sant om kjønn. Jeg fikk god respons der, og noen av oss stakk hodene sammen, blant annet Peter Risholm da, så vi endte opp med å bli, vi ville egentlig ha med flere, men det endte opp med å bli oss som stod i spissen, men med veldig mange i ryggen. Og vi brukte jo mange måneder på å formulere, skrive og velge ut vitenskapelige artikler som vi syntes dekket inn ulike sider av dette fra biologer og andre. Og dette ble jo lansert i midten av januar, var det vel. Og da fikk jo vi egentlig totalt sett, i hvert fall når vi kom til, nå er vi jo i februar, mye mer respons enn vi hadde trodd. Og det fikk mye mer slagkraft inn i samfunnet enn vi hadde trodd. Sånn som jeg opplever det, så er på en måte temperaturen rundt det med kjønn skrudd opp minst 2 hakk. Når du tenker på antall artikler, antall TV-sendinger og antall aviser som begynner å engasjere seg i dette selv, Aftenposten for eksempel. Så nå skal jo ikke alt skrives på vår konto, men vi ser at det som har skjedd rundt foreldreoppropet, det ser ut til å ha skjedd ganske mange effekter ut av det, og det er gode effekter egentlig uansett hva folk skriver på en måte, for vi bare ønsker at dette må belyses maksimalt, sånn at folk selv kan tenke, oi sånn, hva er det egentlig som skjer? Hva er sant og sunt og godt for barna våre? I Amerika så har de en brennende debatt om sånne spørsmål om ideologi i utdanningen, og det ble avgjørende blant annet i guvernørvalget i Virginia i høst. Ja. Fordi at under koronapandemien så er det så mange foreldre som plutselig har fått innsyn i hva ungene driver med på skolen, fordi de har hatt hjemmeundervisning. Og det som du ser her er at foreldre engasjerer seg av dette. Mm. Tror du at man har rett og slett ikke fulgt med og ikke vært interessert nok i hva skolen gjør? Ja, det tror jeg jo kan være riktig, men det handler jo om en ganske naturlig tanke, altså at foreldre stoler på at myndighetene har tenkt gjennom en lur fagplan, bør vel ikke være unaturlig. Men det andre som jeg tror er veldig viktig, det er at mange, tror jeg, er, holdt på å si, på vår side da, og tenker at det var noe veldig merkelig at vi skulle snakke om flere kjønn og flytende kjønn. Altså, hallo. Altså, hva erfaringer har mennesker? De fleste har jo en erfaring av at gutt er gutt og jente er jente, og vi nå gjør med litt forskjellig også, tror de fleste vil si. Jeg tror det er rettselen for å peke seg
altså stå fram med andre meninger, altså en slags kanselleringskultur som har vokst mer fram i Norge også. Oi, blir jeg invitert på den festen med de politikerne hvis jeg skriver en kronikk nå imot dette? Jenny Klinge har vært veldig modig fra Espri for eksempel, men det er mange som sikkert kunne tenkt seg å skrive noe lignende, men kanskje de ikke gjør det fordi de er redd for personlige konsekvenser, og blant foreldre så kan det jo være at, ja, hva vil de andre foreldrene i klassen tenke om meg hvis jeg sier at vi må jo slutte å ha denne undervisningen, sånn og sånn. Og det frustrerer jo litt meg da, fordi jeg mener, som jeg også sa på live fra Bergen, at vi må være mer opptatt av barna sine skinn enn å redde vårt eget skinn, for å si det sånn da. Ja. Jeg snakket med en forleden dag som barnet går på en offentlig skole, og de hadde en time forleden om kjønnsmangfold. Og da fikk barnet vite at det er vanlig å oppdage hvilket kjønn man er i starten av puberteten. Hva tenker du om en sånn påstand fra en lærer? Nei, det er jo en sensasjonell påstand. Det er jo ganske spektakulært at det er mulig å si noe sånt i norsk skole når det er så langt fra virkeligheten. Nå vet jo både du og meg at opplevelsen av kjønn kan være veldig mangfoldig, altså som mann og som kvinne, der må vi gå i bredden og i full format. Sant? Vi kan ikke stramme det inn til noe veldig trangt noe. Men jeg opererer, dette har jeg lært av Glenn Peter Setre, som er evolusjonsbiolog. Du har tre nivå. Du har grunnleggende kjønnskarakteristika som går på kjønnscellene våre, om du har mannlige eller kvinnelige kjønnsceller, sperm eller egg. Så går det på type hud, altså skjegg, at vi får litt ulike sykdommer og sånt. Og det tredje nivået, det er det som handler om mannsrolle og kvinnerolle, og hvordan du oppfatter deg selv som kjønn. Mens dette snus jo opp ned i denne ideologien, og plutselig er det subjektive helt i fokus. De innrømmer jo at biologi finnes, og at spermceller og eggceller finnes, men så fort det er nevnt, så skubbes det bort i et ganske mørkt hjørne, og har plutselig ingen oppmerksomhet, for alt handler om at den og den og den synes dette er vanskelig, og da blir det veldig sånn emosjonelt. Og vi skal aldri slutte å være emosjonelle, men å basere undervisningen på noe som ikke engang er vitenskapelig bevist, det blir jo veldig rart da. Du har hatt en debatt gående med organisasjonen FRI og forskjellige nivåer av den gruppen der. Og de er veldig til stede i norsk skole. Mm. Ja, og det er mange som er uenige. Men dette er jo et eksempel også på at lærerne bare adopterer ideologien. Mm. Ja, ja. Og da er det ikke lenger FRI. For da har på en måte FRI gjort sin jobb. Da har de levert dette videre til lærerne. Og så er det dette som er undervisningen i skolen. Hva tenker du om det? Nei, jeg tenker jo, altså, vi har jo hatt en greie med blant annet i Norge i dag da, Foreningen FRI, som vi har jo fått inn rapporter fra flere steder i landet, der Foreningen FRI har undervist uten at altså, lærere har vært til stede, for eksempel. Vi vil vel kanskje aldri komme helt til enighet om det med Foreningen FRI. Men det som for de påstår også da at det ikke er tilfellet. Nettopp, de påstår jo det at det er alltid lærere til stede. Ja. Ja, men vi mener jo at ikke vi skal bruke veldig mye tid på den biten. Men vi synes det er bra at Foreningen FRI, altså selvfølgelig at de tenker at lærere skal være til stede, barnehagepersonell, kjempebra. Men jeg mener det er enda verre at Foreningen FRI utdanner lærere og barnehagepersonell til å fortelle akkurat det som Foreningen FRI står for til ungene. For hvem er tillitspersonene for barna? Det er jo lærere og barnehagepersonell. Det er jo ikke denne ene personen for Foreningen FRI som kommer inn en gang i året. Så det er jo mye verre at den som du har kanskje som det største forbildet står og forteller deg disse tingene om at du kan finne ut om du er gutt eller jente nå eller senere. Og vi har jo hørt eksempler på nærmest seanse. Det var på en skole nede i Sørlandsområdet. Der 11-åringer skulle lukke igjen øynene og kjenne etter om de ville være gutt eller jente, eller kjente seg mest som gutt eller jente. Og det var lærere utkledd i Pride-t-skjorter som gjorde dette. Jeg kan ikke si hvilken skole det er. Men klart, hadde det vært, altså det opplever jeg er verre enn at Foreningen FRI gjør det. Så uansett hvordan du snur og vender på det, så er det jo dette, ungene våre må ikke få høre noe som skaper denne ekstra kjønnsforvirringen, men selvfølgelig de som har en reell kjønnsdysfori, som man gjerne oppdager i alderen 2-4 år,
det må jo vi respektere, og deres reise må følges emosjonelt og empatisk, ikke sant? Men grunnen til at vi har dette foreldreoppropet, er at vi tror ikke det er lurt å kjønnsforvirre nærmest en hel generasjon med barn og unge, fordi vi skal ta vare på en lav prosent av elevene. Når disse møtene skjer på skolen, og det er enten det er fri eller elevene eller lærerne som er til stede, i hvor stor grad tror du foreldre vet og har satt seg inn i det og har tatt stilling til det? Ja, vi har ikke hørt noe som helst om at foreldre har blitt informert fra skolen at nå skal vi ha denne undervisningen og dere trenger å vite det og det. Det tror jeg jo egentlig ikke har skjedd. Dette skjer bare, og vi får inn rapporter fra foreldre som reagerer veldig på det når barnet kommer hjem fra skolen og forteller om det de har fått høre. At det er foreldre som får hakerslepp, og besteforeldre som får hakerslepp av å høre det barn har hørt der. Sant? Det var jo en bestefar fra Oslo som ringte meg og fortalte at han hentet sitt 5 år gamle barnebarn, en jente, som fortalte: ja, morfar, når jeg blir stor skal jeg kanskje bli en gutt. Og da hadde Foreningen Fri nettopp vært på besøk. Og for meg blir jo det primært et eksempel på at et barn blir kjønnsforvirret, spesielt siden prosentandelen av unge, små barn som har kjønnsdysfori, den er jo vanligvis lav. Vi som er kristne og driver kristne skoler, driver kristne institusjoner, i det hele tatt preker i kirke, så vi er jo vant til å bli fulgt med argusøyne. Det vi sier og gjør, det må tåle dagens lys. Det har sikkert vært en nyttig øvelse for mange, at vi har et sånt kritisk lys på oss. Opplever du at Pride-bevegelsen, i mangel på et bedre uttrykk, blir godt i sømmene? Drives det kritisk journalistikk mot Pride-bevegelsen? Nei, jeg tenker jo det gjøres i for liten grad. Jeg tenker det er veldig viktig at mange medier setter søkelys på dette. Bare det at Espen Pirelli Benestad er professor på dette og premissleverandør for, altså han har vel utdannet 130 seksologer, og de sier at det er kun de som kan denne tematikken. De utelater altså biologer, leger blant annet, som er meget interessant. Så de går jo inn i dette ganske fra et ganske trangt perspektiv, det vi har sannheten. Og hvordan har man kommet dit, hvordan har man bygd opp denne kunnskapen som man for eksempel finner på Store norske leksikon, som det har vært folk fra vårt nettverk også som har skrevet artikler om det, at her skrives det om kjønn, og det er ikke fagbasert ut fra for eksempel biologi. Så jeg tenker jo helt opplagt at her bør flere medier gå i sømmene hva som foregår, og det er klart hele den hvordan, Kjell Skartveit har jo skrevet boken normløst om dette, ikke sant? Hvordan har Foreningen Fri og andre miljøer som står bak dette klart å komme til denne maktposisjonen som de har, der de i løpet av kanskje 12-årsperiode har fått nærmest en sånn slags, hva slags monopol da, på hva man i alle fall skal tenke om kjønn, men når det til og med står om disse tingene i norsk pensum, som de gjorde fra i høst, då, det var jo med å føre til at vi kjørte i gang foreldreaksjonen. Det har kommet så langt at nå må vi bare virkelig si ifra. Kjell Skartveit har vært gjest i podcasten tidligere. Han sa det at på 90-tallet så var det ingen som snakket om kjønnsidentitet. Om det er helt riktig vet jeg ikke, men hva tenker du om at vi lever i et nok så begrenset tidsvindu, der så mye har endret seg og så fundamentale ting nå diskuteres uten tanke på flere tusen år med historie om hva som er en mann og hva som er en kvinne? Det er jo lett å gå inn i det øyeblikket vi står og ta den debatten, men hva tenker du på det litt større perspektivet? Ja, det er et svært spørsmål. Jeg er litt usikker på hvor jeg skal begynne. Altså, jeg tenker jo blant annet titelen til Skartveit, normløst. Altså, jeg tror alt for mange er veldig ubevisst på at Foreningen Fri har en normoppløsende agenda som går jo på hele familiestrukturen. Men da går vi tilbake til den seksuelle revolusjonen og 70-tallet og hva som skjedde med ekteskap, og hvor mange ekteskap som plutselig røyk fordi at nå skal vi reise oss opp mot mennens maktposisjon i patriarkatet og så dette her, sant? Og jeg tenker, så har årene gått, sant?
som kristne, både 80-tallet og 90-tallet, det var relativt fredelig, ikke sant? Vi hadde fortsatt mye vi skulle ha sagt, og man altså den sekulære bevegelsen hadde på en måte ikke tatt strupetaket på vår virksomhet, men så har det skjedd veldig mye. Og tenker det er mange faktorer som spiller inn, men det er, som du egentlig sier, det er veldig spesielt at det har gått såpass raskt etter hvert. Jeg husker det var en KrF-politiker som nevnte, de var ganske få, men sa, tenk så bra at vi er en del av de samtalen som foregår rundt i kommuner. For hvis vi ikke hadde vært der, hva hadde skjedd da? For denne fornuftige stemmen fra KrF som baserer seg på disse tingene, man har verdier i bunn for sin politikk, den typen verdier, det er blitt så mye mindre av det, og det er derfor vår stemme blir så viktig. At ikke vi bare isolerer oss i menigheter, og der sitter vi og snakker om hva vi står for, og vi ber selvfølgelig som det står etter. Men vi er jo også nødt til å snakke opp i dette samfunnet, så ikke denne strømmen bare fortsetter ufortrødent. Ja. Ja, og hva er ditt råd til folk som er frustrert over det de ser og hører og får rapporter om fra skolen, men de føler de har ikke ressurser personlig til å på en måte gjøre en forskjell. Hva synes du man bør gjøre? Ja, altså, vi har jo sett det noen gang, så foreldre har stor makt. Jeg har sett en skole der en forelder klagde på et kristent skolelag. Det ble lagt ned på dagen, fordi en far protesterte. Det forteller meg at foreldre har stor makt. Sånn at man må ikke, denne avmaktsfølelsen, jeg er litt usikker på om den er, jeg forstår at folk kan kjenne på den, men jeg er usikker på om den er reell i forhold til hvilken påvirkningsmulighet du faktisk har. La oss si at 2, 3, 4, 5 foreldre blir enige om at dette går jo ikke. Vi må få et møte med rektor, vi må få et møte med FAU, og ta opp dette. At dette synes vi er vanskelig, og vil at ting skal tas skikkelig opp rundt dette. Da tenker jeg at det skaper ringer i vann. Jeg sier ikke at dette er noe enkelt løp å gå i. Selvfølgelig er det muligheter for at noen liker deg mindre. Men la meg slenge inn et sitat fra Winston Churchill. So you have enemies? Good. It showed that you stood up for something. Altså, selvfølgelig kan vi få fiender, eller noen liker oss mindre, men hvis det vi står opp for var noe vi trodde på, at det ut fra vår integritet så mener vi, dette står jeg for, og dette vil jeg snakke ut om. Og hvis vi i tillegg gjør det tro mot sannheten i kjærlighet, så har vi gjort det vi kan, og det tenker jeg vi bør gjøre. Og sånn, dess flere stemmer som snakker opp om dette, da blir det ikke enkeltstemmer. Det blir ikke bare Truls i Finnmark, eller Øyvind Benestad, eller meg, eller noen få stemmer. De blir liksom lett å zoome inn og prøve å ta oss. Blir vi mange stemmer, da blir vi et kor. Det er veldig vanskelig å kansellere et kor. Som kristne, så har vi en hel bibel som inspirerer oss, instruerer oss om hva som er vårt kall og vår oppgave i livet, og det handler om å forkynne evangeliet og misjonsbefalingen og alt det der. Hva er det kristne perspektivet på dette? Det er jo, har jo vært en trend i hele min levetid i hvert fall, at vi som kristne bør ligge lavt i vanskelige spørsmål, fordi at vi viser Kristi sinnelag best ved å ikke ta til motmæle. Og kanskje en urettferdig karakteristikk, men hva bør være den kristne approachen til disse tingene? Ja, jeg tror vi skal være forsiktige med å bli for pusete for å snakke mannspoddspråk. Altså, jeg tenker at det står jo i Bibelen at vi skal ha salt i vår tale. Salt er sterkt. Legg noen saltkorn bare på tunga. Det skal vel bare ett korn til, for du kjenner det brer seg noe kraftfullt på tunga di. Så salt er kraftfullt, og jeg har tro på at vi trenger at det saltet spres. Sant? Men igjen, jeg er tilbake til at det må gjøres i kjærlighet. Altså dogmatisk kristendom, eller hva man skal kalle det, når vi blir gønner på med sannheter, men vi ikke har kontakt med en kjærlighet i oss, da er vi alltid i fare for at folk opplever at det er fordømmende. Men sånn som vi har gjort det, så har vi jo ikke snakket om kristendom i det hele tatt. Vi har skrevet lange kronikker, og vi har ikke nevnt Gud, og vi ser at det har effekt.
fordi vi, og vi bygger bro med biologer, sant, som ikke er kristne, men, og vi har lesbiske, homofile med, feminister har vi med oss, og vi snakker sammen. Jeg var på Dagsnytt 18 og snakket med en feminist et par timer før og fikk noen tips, liksom. Altså, det her er ikke noen sånn ren kristen greie engang. Det er allmennmenneskelig. Det er ikke lurt for noen, uansett livssyn du har, at små barn blir da kjønnsforvirret. Jeg hører kristne av og til bruke uttrykket født i feil kropp. For meg blir det litt, altså i sympati med de gjelder. Du sa kristne? Ja, i sympati med de gjelder. For meg blir det litt blasfemisk. For det er jo, vi må forstå, og folk som har det vanskelig å streve med kjønnsidentitet. Men Gud har jo skapt oss. Det er jo et grunnleggende premiss i kristen tro. Han har vel ikke skapt noen i feil kropp? Nei, altså mitt utgangspunkt er jo at han ikke har det. Og det er jo veldig komplisert. Altså, vi har jo over 100 års diagnosehistorie i forhold til kjønnsdysfori. Så dette er jo ikke helt nytt at noen ønsker å ha et annet kjønn. Men det er klart, vår aksjon, bare for å si noe om det, er jo ikke i forhold til den klassiske transen. Vanskelig å finne riktig begrep der da. Men det er jo det at masse ungdommer ønsker å bytte kjønn uten å ha noen historikk på dette tilbake til barndommen. Plutselig er det masse tenåringer, og særlig jenter, som vil bytte kjønn. Og da tenker vi at varsellampene må nesten ringe. Det er til og med hele idrettslaget i USA av jenter som vil bytte kjønn. Hvis man ikke tenker at kan dette ha med sosiale mekanismer å gjøre, kan det ha med at det som har skjedd alene bak skjermen gjennom pandemien og før det, at de har blitt påvirket gjennom YouTube, gjennom influensere. Altså, vi har jo forskning fra Lisa Littmann, blant annet, helt tilbake til 2016, som ser at denne framveksten av kjønnsdysfori, som er jo massiv og ganske eksplosiv, vi snakker om 4400% i England økning. Og det er jo et tall som gjør at hvis ikke myndigheter har lyst til å sjekke ut, jeg lurer på hvorfor det har skjedd. Det synes jeg blir veldig, veldig rart, og la seg på en måte dra med av den ideologiske kampen der Foreningen Fri legger vekt på det subjektive. Jeg tror ikke jeg svarte på alt du spurte om noe. Det begynte med et engasjement for mannsrollen for din del, og du har laget Mannspodden. Hva tenker du at denne kjønnsideologien har å si for mannsrollen i samfunnet, og unge menn som skal bli voksne menn? Altså, jeg tror det er usunt for begge kjønn når man utvisker den distinkte mann og kvinnen, sant? Og jeg var jo inne på det tidligere, hvordan vi bygger dette opp, sant, i tre nivåer. Men jeg bare tenker at all form for forvirring, når du tar det med inn til en ung mann, for eksempel bare en gutt på videregående som skal finne ut hva i verden betyr dette når jeg skal date en jente, så skal jeg skjule ting med meg selv, sant? At du kan kjenne på denne kraften og det initiativet som ligger helt naturlig i mannen, rett og slett på grunn av testosteron, for å si det enkelt, da. Så jeg tenker at altså, all sånne der flytende kjønnstankegang er med å viske ut et prosjekt som allerede er ganske vanskelig. Altså, det er ikke lett for særlig gutter, tror jeg, da, mer enn for jenter, egentlig. Å finne seg selv som mann, det tror jeg er et utgangspunkt ganske krevende prosjekt. Særlig fordi en gutt er født av en kvinne. Så på et eller annet tidspunkt må han finne ut, og ja, jeg er ikke kvinne, men hva er jeg da? Og er det voksne rollemodeller i en far, eller andre som kan modellere for meg hva det vil si å være mann? Men hvis til og med de voksne mennene er usikre på dette, og har tatt inn budskap om at du skal være her kjekk og grei, som John Eldridge kaller det, altså du må være en snill mann, altså du må ligne en kvinne, sant? Eller skal jeg være mor nummer to i huset, som er flink med støvsugeren, og som er veldig flink til at det ikke er noe støv i stuen? Er det der jeg får innfridd mitt liv som mann? Eller er det noe annet i tillegg, for det er jo bra å gjøre husarbeid, men er det noe annet? Jeg tror at når en mann har et løftet blikk på samfunnet, på fotballlaget som trengs å startes, på at familien, storfamilien, slekter fungerer sammen, altså, jeg tror det trigger en mann da, på en måte som jeg tror vi trenger å få tak i. Dette kan jeg snakke lenge om, men jeg tror bare sånn som likestilling da, vi har jo holdt på med det i 50 år, og vi i Mannspodden, Andreas Skjelde, som jo han som tok initiativ til den, bare for å si det, vi driver jo den sammen, vi anerkjenner jo likestilling, og det er jo helt sikkert dere, at det har vært viktig. Men jeg mener jo at ordet utfylling er minst like viktig i dag som
likestilling. For vi har oppnådd så ekstremt mye på likestillingsfronten i forhold til lønn og andre ting. Sant? Men det å finne ut hva er en mann, hva er en kvinne, og hvordan kan vi oppnå maksimal dynamikk mellom mann og kvinne, skapt av Gud, som vi selvfølgelig også er inne på her. Der tror jeg det ligger mye upløyd og viktig å snakke om. Det tar vi opp i mannsbåden og kommer til å jobbe med det sannsynligvis i årevis. Vi har lyst til å bare skape mest mulig dynamikk og egentlig gøy og lek og at vi kan utforske det. Hva betyr det å være kvinne? Hva betyr det å være mann? Og så må vi møtes. Og der er det noen sånn guddommelig gnist i det møtepunktet. Du er inne på det. Mannspodden skal holde på i mange år. Du har startet noe sammen med dine samarbeidspartnere rundt dette foreldreopprøret. Hvor går veien videre, tror du nå, for den saken? Ja, i forhold til dette med foreldreoppropet, så fortsatt er det jo sånn at vi driver og svarer Foreningen Fri aviser, og det putler og går. Det mindre i andre medier akkurat nå, men vi ser som sagt at det finnes aviser som har plukket opp tråden, kanskje på grunn av at det har blitt ekstra temperatur her, og har begynt å rulle på det. Og de ringer oss, og vi får muligheten til å spille inn ting, og er et ganske stort nettverk med mange som kan veldig mye. Jeg er ikke den som kan mest, men jeg gleder meg hele veien til disse andre dyktige folkene, og vi hjelper hverandre til å klare å stå løpet, da, for jeg hadde jo aldri klart å svare fire aviser samtidig. Så derfor er vi en hel gjeng, og vi er klar for å stå et lengre løp. Vi ser noen tendenser til at vinden kanskje holder på å snu litt på dette. Det gir oss selvfølgelig ekstra arbeidslyst, og jeg må si jeg tror at med tanke på at Finland har stoppet kraftig opp på dette, England blir jo kalt the mother of gender criticism i verden. Altså i England har de vist ganske klar motstand mot en del av disse tingene etterhvert. Altså Foreningen Fri, som heter Stonewall der, får ikke engang lov til å komme på skolene. Og det forteller meg om et vestlig demokrati som har tatt denne saken på alvor og satt noen grenser og dermed verner barn og unge. Og jeg tror at i Norge er det såpass mye fornuft i denne befolkningen og egentlig på Stortinget også, bare de klarer å igjen tenke mer på barns psykiske helse enn sin egen politiske status, så har jeg tro på at vi skal klare det. Men vi må fortsette. Eine Helgaas, tusen takk for at du kom i podcasten. Lykke til med alt ditt. Takk for det. Veldig kjekt å komme.